sammen, og velkommen til Lier IL Esport Cup 2020. Da er vi straks i gang her. Første kampen, det er vårt supre parti, Lier IL Esport United, som skal spille Rocket League showkamp. Jeg står her med Catbot Boy. Eirik, som du egentlig heter, hvordan tror du kampen går? Du er klar, eller? Jeg vet at du liker å, eller hovedsakelig liker å sprenge andre spillere. Har du noen i sikte det gamet her? Bellsprell. Bellsprell skal sprenges, høres det ut som. Skal vi høre, jeg har en annen spiller her borte også. Ivara, stemmer ikke det? Ja, det stemmer. Ivaren ditt stemmer, ja. Er du klar til Esport Cup, Ivar? Ja, det er jeg. Så bra. Du, har du noen taktikk for å vinne kampen? Bare få ballen min. Han er et mål. Det er det som er suksessoppskriften i Rocket League. Det er jo fotball med hviler. Så da er det om å gjøre for ballen i mål. Det er bra. Det her er nabolaget dere sa. Hvem er det som er liksom de beste til å få ballen i mål der borte, tror du? Vi må... Ja, kanskje du får si fra til Capo Boy da, vet du, hvem som skal, hvem han skal sprenge, hvis du merker det er noe god. Men lykke til da, dere. Så er vi straks i gang med første match her nå. Så dere i salen og i Twitch-chat, dere må heie på spillerne våre her nå. Så er vi i gang med Lier IL Esport Cup. Sånn at de kan få dytten fremover, men ingen lykke hittil. Det blå laget prøver å komme seg oppover her. Burning Hat er i angrep igjen. Og her har Deadly Pass en stor mulighet for mål. Men og får denne mål? Ja, da er en kjempeskåring av Deadly Pass. Da. Det er faktisk en fantastisk skåring. Ja. Det blir en god kontring der av det røde laget. Hvem får ballen først her? Det var alle sammen. Det røde laget får med en gang en stor mulighet til å score her. Klarer du blå å klare det? Det blir uendelig turmål. Det var jo synd det. Det var nesten en prikk den ballen vekk. Det der er bare veldig uendelig. Ja. Klarer det blå laget å komme seg tilbake i dag? Det har de. To muligheter. Det er 4 minutter igjen på klokka, så... De har alle muligheter der fortsatt til å score flere mål. Det har de. De må klare å klarere ballen her. Så kommer de seg opp i et angrep. Ser ut som det røde laget har seg en keeper, som da det blå laget må komme seg forbi før de klarer å score. Ja, det er en fin klarering av Burning Hat. Klarer å få den vekk fra blå laget sitt mål. Klarer det blå laget å redusere her da.
God klarering igjen. Får vi ikke en god skuddsjanse. Får ut en sprenging, som vi kaller det. Eller sånn vi kaller det en demo. Ja. Gjort tabellesprell inn i midten der. Ja. De prøver å få... Og det er nesten... For Lightshoes har bestemt seg at det her er det ingen som skal få fred i dag. Ja. Får vi se hvordan den strategien fungerer for det blå laget. De har jo nå 2 minutter på å få 2 reduseringer. Åh, den er på vei. Kjempe veldig bra redning av Deadly Pan der. Da kommer det rød lag i angrep igjen, men en god redusering av Burning Hat. Som prøver å sette opp ja. Det blå laget til et angrep. Åh, er det mulighet til å komme en kjempepassning av Bellesprell? Er det? Og litt uheldig med den klareringen. Fin passning av Deadly Pants inn i midten der. Og den spretter litt ekkelt mot Born. Men Burning Hat er der. Ja. Klarer de å få ut ballen her? Ja, det var en fin... Og... Der er det! 3-0! Deadly Pants skorer en fin scoring! Ja, der har, du ser, der har den bestemt seg. Ja. Den skulle i mål. Ja. Vi får se om det blå laget klarer å komme tilbake med noe her. Ja, 2 i tidlig sprengering. Og et mål på kickoff her. Ivara 96 skårer jo en flott scoring. Ja. Den er opp med å bli sprengt der, men det endte jo med en fantastisk scoring, og da har de kommet seg tilbake. Det er 1-3. Alt er mulig. Alt er mulig i det spillet her. Da har de en stor mulighet til her. Åh, det var et fint mål av Burning Hat, og et veldig godt oppspill av Ivara. Og nå er det plutselig bare ett mål som skiller, og det er igjen 1,5 minutt. Det er jo en kjempescoring av Burning Hat. Legger han opp i krysset der. Ja, det blir jo spennende. Det er en fin kick-up fra det blå laget som får den inn på motstanderen sin side. Her tror jeg publikum er nødt til å heie enda høyere og mer. Jeg tror alle må være med for at det blå laget skal ha mulighet for å hente inn det her. Ja. De trenger energien der. De får jo ballen fint opp her. Vi får se om de får lagt noen mulighet ut av det. Og den spretter opp. Er det noen som er på den da? Ja, det er 3 bomma rødlaget. Åh, det er nesten. Åh, rett utenfor mål der. Se om det blir en sjanse til for det blå laget det siste minuttet. Ja. Skal vi se. Der er nå. Åh, den er her. Bo på vei nå. Åh, den er vel åpen? Åh, det er nesten! Åh. Det var en stor mulighet for det blå laget. De har fortsatt 30 sekunder på skåre. Men klarer det røde laget å skåre her? Åh. Nå blir det vanskelig for det blå laget å ta igjen. Men det er en god skåring av Bellesprell her. Det skyter fra midtbanen, og så blir det litt vanskelig å ta den. Uheldig der. Sekunder igjen. Klarer det blå laget å score 2 mål. Det får vi se her. Eller skal det oransje laget hale den seieren her i land? Ja. Får han lagt inn her? Åh, nesten. Nesten, ja. Du ser Bellesprell er som en klegg på de blå spillerne i dag. Ja. Da blir det vanskelig å spille når det er... Noen som forstyrrer deg hele tiden. Ja, da... Deadly Pants. Se bare at den detter ned, og det oransje laget leder 1-0. Det var jo en spennende kamp. Det blå laget tok dem nesten midt i kampen, og så fikk de ikke skårt det siste målet, og da klarte det røde laget å ta dem på en kontring.
En viktig ting jeg glemte i start er jo å presentere kommentatorene våre i dag, Rockley-kommentatorene. Vi må få ønske velkommen til Terje Banjo-Kerry. Han er en av Norges beste Rocket League-spillere. Spiller i øverste divisjonen i den norske ligaen for Rocket League. Så det er vi stolte av. Han er fra en ekte Lyon og har vært trener hos oss flere ganger og er innom oss titt og stadig, så han følger oss. Det er veldig bra. Takk for at du kom, Terje. Takk for at du fikk komme. Og så har vi vår egen Olympisk, eller Kristoffer, som er trener på Multigame-partiet. Veldig flott at ungdommene våre stiller opp også som kommentatorer, så det vil gi han en applaus også. Det var veldig hyggelig å være her. Så. Da går vi inn i neste kamp. Dette er jo en best av tre. Så hvis det oransje laget vinner nå, så vinner de kampen. Men vi får vel håpe på at det blir 1-1 og et siste avgjørende kamp. Ja, det var jo ganske spennende første kampen. Så blir det 1-1 her, så det kan jo bli en veldig jevn kamp. Absolutt. Oi! Her er det, se på bellesprell, hvordan hun bare plager. Det er bare plaging. Det er mye dytting her. Ja, det er bestemt at... oi, det er en natron. Fint oppe. Så dytter den i hjørnet, der det er litt vanskeligere å ta den for begge lagene egentlig. Den spretter litt annerledes der enn den gjør på de andre veggene. Ja, den kan være litt enkel å lese hvordan ballen spretter til enhver tid. Ja. Og... ja, han gikk over målet. Der kommer Burning. Nå kan det oransje laget kontre. Han får dyttet han vekk da. Åh, den er... åh, her er det. Inn foran mål. Her er det flere som de har veldig lyst til å få ut. Tidlig mål ser ut som det blå laget. Ja, de har hatt mye av ballen første delen her. Så absolutt. Klarer. Og den får den over han. Er det noen som følger opp den? Og... ja, her ser vi rød laget prøver å komme seg oppover. Man ser oransje laget er flinke til å forsvare seg. Ja. De er veldig flinke til å forsvare seg. Nå har det blå laget også vært ganske aggressiv i spillet sitt, som gjør at når det rød laget... eller vi skal vel, de heter vel ikke det. Oi, den er i tverleggeren. Det oransje laget heter vel strengt tatt anime. Ja, det er det. Ikke det oransje laget. Ja, nei, det er sant det. Han lærer seg navn da. Her er det kontering, er det mulig, men Deadly Pants er der. Du legger den mot mål. Den er på vei ut. Det er en god mulighet, det. Ja. Nå skal vi se hva Ivara klarer. Han blir blokket av Heavy Socks. Tror han prøver å gå for ballen i lufta der? Ja, det er, synes jeg er veldig tøft gjort at de tør å prøve på det, for det er ikke enkelt. Nei, det er ikke det. Det vet du alt om, Olympisk. Ja. Skal vi se, her er det noe light shoes. Tar igjen på bellesprell som har vært en mygg på de blå spillerne i dag, og får en demo. Ja. Å, den er på vei nesten i mål. Er det noen som klarer å skyte den i mål da? Nei, men bellesprell er der og rydder opp. Nå kommer Natron Hanna opp mål og setter den. 1-0 til anime. Det var en god kontring der. Veldig god kontring etter det blå laget. Eller skuddedoms ble reddet, så tok han mulighet. Veldig god tid der, Natron hadde jo en hel banehalvdel. Ja. Men fortsatt 2 minutter igjen, det er alle muligheter her for at det... alt kan skje. Andre laget skal... oi, her er de med en gang. Åh, det er rett utenfor. Og her er det muligheter. Åh, for en skudd av Burning Hat. Ja, bra skudd. Kjempeskudd. Ja, det fortjener en stor applaus for det skuddet der. Det er hardt. Ja, det... det der er en flott mål. Ja, det er veldig fint. Han får jo
mye kraft i det, og så går det tverleggeren ned, som jo veldig vanskelig å ta. Absolutt, det nesten sjanseløst for motstanderen å ta sånn, da. Der tar den med seg hjørnet, spiller rolig der. Ja, de prøver å få ballen opp igjen her og få 2-1 da. Ja, skal vi se da. Den blir kjørt litt på der, Bellesprell, med Burning Head der. Han er på og treffer den inn i veggen. Og nå er det farlig bakover, men den er ut. Åh. Det er ikke mangel på målsjanser, men begge lagene treffer stolpen mange ganger her. Den havner utenfor, er den der, er Burning Head. Legger den oppover. Oi, den havner inn foran mål. Er det noen der som tar seg? Der er Burning Head og setter 2-1. En kjempeskåring. Det er to fine mål av Burning Head her, som gjør sånn at det blå laget leder 2-1 her. Og det er 1 minutt igjen. Klarer å... Skal vi klare å få en kamp 3 her da? Ja. Det er spennende å se. Vi får se. Oi, den går vel nesten rett inn. Er nesten, her kommer runde 2. Der er det utlending. Kjempeskåring. Her er det to mål fra Nattiron også. Vi har to gode målskårere på begge lag. Absolutt. Og det er nesten Burning Head for den. Ja. Og vi ser om det blå laget klarer å score en til, sånn at det blir en runde 3. Det blir spennende å se. Her har de muligheter igjen. Oi. De var av 96, legger den tilbake igjen. Har kontroll på ballen. Veldig godt gjort. Prøver å få lagt et innlegg her. Burning Head følger opp den. Oi. Ikke en baklengsalto i stedet for en forlengs. Ja. Prøver å la rød laget å få et innlegg her for å måle sjanse. Se, ja. Vara har mulighet å ta. Se på Vara dribler. Åh, det kommer et kjempeskudd. Åh, den ligger på strekk. Ja, det er nærmere. Her er det muligheter igjen. Skal vi få et mål før, ellers så blir det overtid, og den går ut. Ja, kan det bli en siste mulighet her? Ja, den... Der er det. Overtid, første mål vinner. Heia, Lier! Heia! Så se her, det er en tidlig sprengning. Åh, der har Ivar mulighet. Nesten. Samme Lier-spiller i stor fart. Oi! Gjør en tål, det vi kaller en pinch. Sånn at ballen får litt ekstra fart, og er vanskelig å lese på motstanderen. Ja. Da kommer det røde laget i angrep. Klarer skal de score her. Burning Head er solid i forsvar der. Legger den videre oppover. Den får... Åh, den er... Er det vårt? Åh, den setter den over! Nå kommer hele rød laget i kontering sammen her oppover på siden. Får de lagt et innlegg? Åh, dette er farlig, men det er en god klarering. Det blå laget forsvarer seg med nepp og klør der. Ja. Kommer deadly pant. Skal vi se hvordan de skyter den? Skyter den over. Får det blå laget dyttet ballen vekk nå og kommer seg på et angrep? Er det noen som... Tar det skuddet her og får mål, legger det vel den bare i veggen, ja. Prøver det blå laget å komme seg oppover. Kommer Burning Head. Åh, har åpent mål der. Åh, det er inn foran mål. Er det noen på returen? Åh, i var han 96 var nesten han fikk den i mål. Den da, er den. Åh, er det her da, i var han? Ja, det var veldig nære der flere ganger. Nå er den oppe i lufta, hvem tar den? Åh, er det mange som har lyst til å ta den ballen her? Ja. Kommer en sprenger her. Nå har vi altså snart 2 minutter på overtid. Legger den opp mot andre siden. Ja. Skal vi se, er det noen som klarer å skyte denne målet da? Nå er det kontering, mulighet for kontering andre veien. Ja, kommer de seg opp i angrep her nå. Og så er det kontering tilbake igjen. Her blir det litt uheldig innlegg. Der er det 3-2. Da blir det runde 2. En kjempeskåring!
Det er veldig bra forsvarsspill der som leder til en god målsjanse for det blå laget. Absolutt, så da har vi 1-1 i kamper. Ja, og da er det jo siste runde som teller. Siste runde som gjelder. Vi får se hvem som vinner da. De har jo, jeg synes, de har vært veldig flinke. Ja, det har vært en god kamp. Det har vært en del mål. Veldig mange muligheter og godt forsvarsspill. Absolutt. Skal vi bare hoppe rett inn i neste kamp her? Ja, det synes jeg. Da går vi inn i kamp 3. Vinner da den kampen her. Vinner hele kampen. Ja. Og det kunne ikke vært en bedre start på cupen enn en så jevn kamp. Nei, det er helt enig med deg. Er opp og flyr der altså. Ja. God redning der av Lyspiller. Ja. Tror den ballen hadde smart, gått inn. Smart å legge den der. Nå har den mulighet til å også skyte selv også. Nesten. Med skal vi matteren. Se her om det er. Ballen kjører opp i veggen. Lyspiller får den ut til siden. Se her. Nå er det Ivara, og nesten, og den går farlig, over. Den. Er det noen som følger opp der da? Lightshoes får ut den. Får ut den der, kanskje han hadde skutt. Kan ha vært en viktig absolutt sprengning det. Heavy socks. Hurlinghet er der i forsvar. Den ja spretter vel opp i veggen. Naturen får klarert den der. Og det hele røde laget kommer som en bataljon mot ja de blå spillerne der. Det blir vanskelig å ta ballen. Så vi ser på om den burning hat på den. Den spretter da andre veien igjen. Natron er der. Ja, klarer Lyspiller å ta den der. Tror du spillerne er nervøse nå, Gumpisk? Ja, det er jo, kan jo nesten ikke bli jevnere. Det er 0-0. Begge lag sliter med å score på grunn av godt forsvarsspill. Absolutt. Og da og er Burning Head. 1-1. Og ny spiller kjører på han. Ja, det blir jo, nervene kommer jo da, når det er så jevnt. Oi. Skal vi se om Burning Head treffer den flott ut. Ja. Ivara 96. Skal vi se da om de klarer. Veldig sprellet har bestemt seg. Her er det ingen som kan få lov å touche ballen uten at jeg har vært borte den først. Ja, det er jo en god taktikk det da. Det er en veldig god taktikk. Nå er det muligheter bakover her. Kommer det et skudd. Kjemperetning av Deadly Pants. Ja. Begge lag sliter folk som å. Eller ingen lag har fått satt ballen i mål enda, men det har jo vært veldig mange gode redninger her. Åh, den ballen der! Åh! Nå kan Ivara legge den opp mot mål. Oi! Deadly Pants, han skal ha godtere. Blir blokkert av Lyspiller, men der kommer Natron, legger den opp. Ja, de får lagt den i hjørnet her. Burning Head legger den i veggen her. Veldig godt gjort. Lightshoes er oppe og hilser på keeperen. Nå blir det jo angrep igjen for det røde laget her. Den spretter ut. Er det noen som er oppe og flyr? Nei, den da er vel mål! Det er det. Det var en kjempefin scoring. Ja, det var en god. Fikk tatt med ballen der. Og bare lagt den rett over begge forsvarsspillerne. Absolutt. Det er en veldig fin mål. Da er det 1-0 til det oransje laget i den siste kampen her. Det er veldig jevnt. Veldig jevnt. Det er bare ett mål som skiller, og det er fortsatt 1 minutt og 57 sekunder igjen. Ja, klarer den. Der er det alle muligheter. Blir en kvittering fra det blå laget. Oi, skal vi se da. Er det noen som er oppe og skyter der da? Der er det 1-1! Der er det 1-1. Det er Burning Head. Kan nesten ikke bli jevnere. Nei, det kan ikke bli jevnere enn det her. Her er det bare marginer som skiller til den som vinner eller taper i dag. Får jo se. Her er det en taktikk som ikke jeg har sett før, men den går vi kanskje rett i mål. Åh, for en redning av Deadly Pants. Ja,
Det har vært mye... Og det et skudd, det det mål der? For et mål. Lierspiller setter 2-1. De har snudd kampen. Ja, det... Det nesten Deadly Pants får redda den, og det ikke lett å redde de der. Nei, de sitter akkurat sånn litt i et ubehagelig område og tar ballen, og det veldig nærme at han tar den der. Her det... Sprell har bestemt seg for at sånn har gjort det hele dag. Ingen skal få lov til å ta den ballen uten at jeg har tatt på dere først. Ja, har jo fungert. Ganske bra her. Ja, absolutt. Det en veldig god taktikk. Og her kommer det skudd. Ja, ballen går oppover. Ivara får ut en, en sprengning der. Burn. Her er det. Er det 2-2? 2-2, ja. Der, det 2-2. Det 49 sekunder igjen. Og 2-2. Ja, det jo veldig jevnt, som sagt. Og begge lagene har store muligheter der de begge to har skårt. Absolutt. Får bare å vente og se hva som skjer. Skal vi se her, da. Hvem er det som holder nervene i sjakk her nå? Og det jo en kjempesprengning. Ja. Håper de har en god forsikringsavtale. Ja. Og Lierspiller og Light Shoes. Hvor er du på vei? Burning Hat får tatt den ut til siden. Ja. Men den og ligger jo... Og kommer det skudd? Er ja, skudd. Er den i mål da? Åh, oh! Det 3-2! Det 14 sekunder igjen. Ja, det må komme en rask kvittering fra det oransje laget her. Ja, det må 14 sekunder på seg. Ja. Men alt kan jo skje. Det det som så morsomt med det spillet her. Alt kan skje. Ja. Skal vi se da. Det oransje laget har bestemt at de skal ha rett i angrep, og de jo nesten nødt til det. Det 9 sekunder igjen. Får vi nedtelling fra publikum her. 4. 3. 2, 1, og så skårer det blå laget 4-2. Ja, da... Det var jo en veldig god presentasjon av Burning Hat denne kampen, som har skått. Det har vært veldig god, altså. Mange av målene, og så feirer han jo med å score et siste her. Absolutt. United Flames vinner den kampen her 2-1. Gratulerer. En stor applaus til begge lag som har gjort en kjempeprestasjon. Gøy, eller dere? Ja, fin med heia-gjeng. Lier United, da kan dere komme fram. Så skal dere få deltakerpremie. Skal vi se. Da kan Annie med ta plass her. Kan sitte eller stå. Hva foretrekker du? Sitte, ok. Vi sitter. Ja, det greit. Eirik, Ole, Thomas, kan dere komme hit? Ok, Anna, hvordan var det? Veldig gøy. Du ble sprengt noen ganger, eller? Ja, jeg ble sprengt mange ganger. Har du tellinga? Men har du tellinga, kanskje? Det 5 ganger. Kanskje i hvert fall 5 ganger i hver kamp til og med, eller? Ja. Er dere fornøyd? Ja, jeg fornøyd. Og hva med dere gutta som startet med å score det aller første målet? Det var også bra, eller? Ja, det var bra. Ok, da skal dere få en velfortjent applaus fra publikum. Så får dere utdelt en liten premie her av disse jentene. En plakat å henge på veggen. Et lite handlenett. Med vår lille headset-logo. Og så er det ikke så lenge før det kommer ny Rocket League-kamp. Da er det, skal vi se, får vi jo programmet kanskje her, eller?
skal vi se. Da er det Lier mot DBK. Så da er det ikke lenger intern match. Da er vi, det får vi besøk fra Drammen. Og da må dere heie enda litt mer i neste kamp. Tusen takk!
Da er vi i gang med cupen, dere. Nå sitter jeg her sammen med Max. Hva er nikket ditt, Max? What? Eller W-H-O-T-T. What? Ok, så du er Rocket League-spiller for Lier, du da. Kan du fortelle litt om kampen? Hvem er det dere spiller mot nå? Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror at det er... Jeg glemte det. Det er Drammens ballklubb dere spiller mot. Så det blir jo litt sånn intern Drammens område i oppgjør dere her mellom Lier og DBK. Fortell litt, hva er strategien deres for å vinne den gangen her? Oh god. Ball chasing. Ball chase? Ok, hva er det for noe? Du chaser ballen hele tiden. Ja. Har dere trent mye sammen, du og laget ditt, eller? Ikke så mye. Nei. Hvor lenge har dere spilt sammen, da? I sånn en dag eller noe sånt. Eller noe med sånn en dag, tre uker eller noe sånt. En dag, tre uker eller noe sånt. Ja, men det er bra. Men du, dere får lykke til med kampen da. Så skal vi bort og snakke litt med DBK-spillerne her også. Høre om de har forberedt seg bedre, eller om de er holdt på i et par uker de også. Ja, lykke til. Ok, da sitter jeg her med Eilif fra Drammens ballklubb. Eilif, fortell, hvordan skal dere slå Lier i dag? Vi hørte at vi skulle ballchase, så vi skal gå for noen demos og prøve å få dem av banen og bare score, egentlig. Så dere skal sprenge Lier-spillerne, ta med dere ballen og så putte den i mål. Er det strategien? Ja. Ja, ja, bra. Du, har dere trent spilt sammen lenge, eller? Jeg og Max har det, altså han her, men vi har ikke spilt så lenge med han, Niklas. Så det skal gå. Ja, bra. Nå ser det ut som du må ha noe tofaktor-autorisering her, så jeg skal la deg jobbe videre med det. Så var lykke til med kampen. Tusen takk.
Hallo? Hallo? Velkommen til første kamp mellom Lier IL og DBK. Det er gutta på vei inn på serveren. Så da starter vi kampen. Og Kristoffer, har du noen forventninger? Nei, jeg håper det blir en jevn kamp som vi har hatt tidligere. Og vi starter med en kickoff-ball til Lier. Her var det vel nok litt misforståelser om hva som skulle gjøres hos DBK. Ja. Det var jo en god kickoff der av Turtle også. Ja, det var en veldig bra kickoff. Her er... Her er det jo litt... Prøver å bumpe den i lufta. Denne kampen blir jo litt mer en luftkamp enn den forrige kampen. Det blir nok mer i lufta her, som du sier, ja. Og der er det 2-0. Han får ut en demo, altså når jeg sier demo, så betyr det å sprenge den andre bilen, enn å sprenge en bil. Ja, det er en fin demo av keeperen der, og så er det bare å sette inn målet for Flexi der. Det er det, det var så å si åpent mål. Ja, her er det kick-off igjen da. Nå får det røde laget på andre siden. Ja, DBK kjører, prøver å få den oppover igjen. Turtle bruker litt tid, prøver å passe den til Flexi. Der er Call Me Ray, er det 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 står? Carry, tror jeg. Ja, det er det det står. Og der er nesten mål. Ja, det er jo nesten. Det er bra spilt av DBK. De må prøve å få ballen opp igjen her. Her går de med begge to på samme ball, og da blir sittemannen alene. Flexi opp, men den har Fineas god kontroll på. Det er et veldig høyt innlegg der fra blå laget, eller Lier, som har... Saris, han legger den videre. Turtle prøver seg på en double tap. Det er nesten. Vi hører det er god stemning. Er det noen fra DBK her i dag, eller er det bare Lier-folk her? Ja, det er DBK-folk her også, ja. Der har vi... Dem er våkne. Det var en fin brytning fra Finjes, som fikk et ganske godt innlegg, men det var en god klærering. Det blir pitchskuddet, det er mål. Det er 2-1, en kjempe scoring av Finjes. Ja, fin scoring. Han fikk noe som heter et pitchskudd, altså ballen spretter akkurat i det du skyter. Da er det veldig ekkelt for motstanderne å lese de skuddene der. Det er 2-1, 3 minutter igjen, så her kan alt skje. Ja. Går over lyspilleren. Flexi prøver å ta med seg den rundt. DBK har fått opp dampen her nå. Ja, det var jo to tidlige mål på egentlig kickoffs, eller start fra Lier. Og der kommer et skudd med en bra blokk av Saris der. Etter åpent spill har jo DBK kommet seg godt inn i kampen. Åh, det er farlig! Jeg synes DBK har tatt seg ordentlig sammen her. Men, prøver på ballen. Der, Saris er oppe og blokker, Fineas. Åh, skal kjøre på dobbelt på den da. Turtle blokker. Fineas har god tid og kommer sikkert til å prøve å dra med seg den over på motsatt side. Og da er det åpent bak. Treffer den akkurat. Hvis ikke så tror jeg har det en situasjon. Neddrag. Fællegger ned. I kryssdagen. Er veldig nærme at det blir målet der. Og små marginer. Da kommer det et skudd fra DBK. Og blokka den ut til siden. Turtle skyter den. Er det nesten en bra redning. Kommer det et skudd her? For en redning igjen! Ja, nå fikk Lier presset litt opp her. Jeg har vært veldig nærme målet. Ja. Turtle opp. Godt, tar med seg den. DBK legger ut i veggen. Flexi får den. Flexi, ja. Nå har han litt tid. Vi ser hvordan han løser den her, men Fineas får vekk den.
bra forsvarsspill. Åh, den er livsfarlig! Åh, det var en god redning der. Legger den i veggen igjen. Der, den har vel tørt og legger den videre oppover. Ja. Der er Sarri som bare bryter igjen. Har nå masse tid, men det er... Den er en god redning fra Lier. Ja, det er en veldig, veldig, veldig god redning. Turtle prøver på det vi kaller en airdrag, altså han opp i lufta prøver å dra med seg ballen så langt som mulig, og helst i mål. Men ble stoppet fint av det vi kaller. Ja, ventet om å bli sprengt og sendt tilbake til sin side der. Nå tror jeg de Lier spiller litt på defensiven fordi de har tid og leder. Ja, det kan jo være en god strategi det, men man må jo passe på at det ikke blir for defensivt, og du bare blir bare angrepet. Og det er litt farlig! Åh, redning på strekk! Ja, det er veldig nærme. Det er som du sier, at det blir for defensivt. Den tror jeg ikke Flexi tar. Nå henger Lier i en tynn strikk her. Det er 15 sekunder igjen, og DBK presser hardt. Det er i sprette foran mål. Klarer å få en siste mulighet her, DBK. Få med seg den oppover. Odd, nå... Åja, det var nok en misforståelse. Lier tar første stikk i denne her som er best av fem. Ja, så først til tre da. Først mann til tre, det er veldig godt sagt. Det var jo en veldig jevn kamp her igjen. Veldig jevnt, og jeg synes... altså, DBK var litt uheldig i starten der. Med å få de målene på kickoff. Og jeg synes de hentet seg veldig godt inn. Men det holdt ikke helt til. Ja, det er godt sagt det. Tenker jeg vi bare går rett inn i kamp 2. Så skal vi se om DBK har noen muligheter til å slå tilbake her. Ja, vi får vel se. Da har vel dem sagt at DBK har vel sagt nå skal vi ikke ha noe mål imot på første sekundet. Så får vi se om dem klarer å etterstrebe det. Og det holder faktisk på å gå motsatt vei. Ja. Flexi tar med seg Turtle, følger opp den. Og måtte opp. Den går ut. Saris legger den tilbake i veggen. Flexi tror jeg er uten boost, så jeg... Ja. Vått har masse tid. Ja, litt roligere start her enn i første kampen. Ja, jeg tror begge lagene liksom vil ta det litt roligere, så hvis man er stresset gjør man ofte mer feil. Det er helt... Så hvis begge lag tar det litt roligere, så kanskje de tror de får en større mulighet da. Det kan være at de kan straffe motstanderne hvis de... Oi, den er nesten i mål for Saris! Ja. Dribblet seg nesten gjennom hele laget der. Turtle får lagt den ut i midt. Så er det noen lyspillere som følger opp der. Det er det. Den blir blokkert av Saris igjen. Og Flexi har nå muligheten til å dra med seg den. Og får en airdrag. Vått blir bumpet av kameraten sin. Saris tar med seg ballen. Phineas legger den i veggen. Og nå kan Cole McRae. Han kommer på en kontering her. Bare nesten lagt det. Det er det på. Fint stoppet Phineas der. Kortet skudd, den ruller vel bare opp. Blir skummelt. Litt usikker på hva som foregår her nå. Jeg tror de er lite på bensin i bilen. Ja, da er det jo litt vanskeligere å få tatt ballen når den ligger sånn over målet. Og stjernes av den bussen nå. Det her er godt gjort av Cole McRae. Kommer det et skudd, den har vel Saris kontroll på senteret. Jeg synes DBK har løftet seg veldig, altså. Nå har vi det vi, som vi ser der nå, det er det vi kaller Rule 1. Når to biler står mot hverandre. Ja, den ble brutt, ja. Den ble brutt, og det er ifølge Rocket League-loven ikke lov. Ja. Men nå er heldigvis ikke den like streng som Norges lover. Nei, det er den heller ikke. Den er ekkel. Bomber vått på den, men Turtle får følt opp. Det virker som de begge lag er litt usikre på når de skal gå og ikke er. Ja, litt passivt kanskje fra begge lag, og rett for å få kanskje et mål mot.
også sånn man kommer seg opp og får skårt det målet. Det er helt riktig. Og her har Turtle fått med seg ballen. Lexi tar med seg den. Godt gjort. Har lite boost som blir jaga. Får ut en demo. Der er Finead. Der er han å gjøre noe her. Han har ingen boost, men han får til en 50 her, så er det det beste du kan gjøre. Turtle oppe der. Fikk jo lir den ut, så går vi... Veldig bra lest igjen av Finead. Se, og der er det vel! Det er nære på. Han leser spillet veldig fint der, og får en gigantisk mulighet ut av det. Blir blokkert igjen av Finead. Jeg synes Finead har vært veldig, veldig god i denne runden her. Ja. Får en pinch tilbake igjen. Den er nok veldig ekkel å lese. Godt oppe, skyter. Og litt ut til siden her. Der. Har kontroll. Defense, synes jeg. Ser ut som Debbikar. Saris fikk en fin pass oppover. Legger den bare tilbake igjen. Tør bruke litt tid. Ja. Da short boost, den tok Call Me Cray, legger den mot mid, blir blokkert. Liv prøver å få ballen her igjen. Og blir opp bumps her, men det blir en demo motsatt vei igjen også, så det... ja. Status quo. De Lier og DBK, det er jo veldig frem og tilbake her. Det er ganske mange kamper på midtbanen som avgjør da hvor banen går. Og Turtle får med seg den. Er det noen som følger opp med midt der da? Får en! Oi, den er! Er det der? Nei, blir redda på strekk. Det er veldig nærme for Lier der. Ja, nå er det nærme. Flexi får en touch på den. Prøver passningen midt, men det var ingen som var med på. Det Lier seg litt bak der, selv om de... Det er 10 sekunder igjen. Her tror jeg det er mange som er redd for å gjøre feil. Det er 4, 3... Ja, han legger inn i ballen. Da er det overtime. I kamp 2. Det betyr første mål vinner den. Finead bruker tid. Jeg tror de er like spennende på tribunnen som de er i kampen der, for det er helt stille. Ja, det er det. Ble alle dro hjem, tror jeg. Kanskje. Kanskje spillerne... En mål hadde jo vært veldig godt. Og den blir lagt mot mål. Den er Turtle oppe på, for en touch. Skummelt da. Men Finead her plasserer seg veldig godt, altså. Og oppe der, Flexi oppe, blir bumpa. Finead skulle dratt med seg den ballen. Ja, det er godt offensivt spill her av Lier. Den er ekkel. Legger den i veggen. Der er Turtle. Nå skårer 1-0! Da vant Lier kampen, siden det er overtime. Ja, de vant den runden i hvert fall. De har ikke vinnet kampen, men de har vinnet runden. Ja, da er det 2-0 til Lier da. Ja, 2-0 til Lier. Det var jo en veldig jevn kamp, og det ble jo ikke skårt et mål på over 5 minutter her. Nei, det var... Du ser jo hvor jevnt det er. Det er veldig jevnt mellom de lagene her. Så her, som vi snakket om tidligere i dag, det er de marginene som skiller. Ja. Det er jo... Det kan jo gå på centimeteren i disse... Absolutt. ...rundene. Skal vi bare gå rett inn i kamp 3? Ja. Den er DBK nesten nødt til å vinne hvis den skal ha noe sjans. Det er riktig, det. Så da hopper vi bare rett inn i det her. Blir det kick-off her? En ordentlig kick-off. Klikk der. Har DBK gått flexi uten boost. Den er ikke noe morsom å stå i mål med. Nei. Og her kommer den løsere på en god måte. Godt. Står egentlig bare og venter og ser på hva som skjer. Det var en fin passning igjen. Her er det, ser ut som han bestemte seg for at den... der er det! Det er nære på. Veldig nære på. Gjett bare marginer. Turtle Airdragger, det er jo vel! Det er jo så flott gjort! Det er så nærme.
er to store muligheter for begge lagene der. Ja, nå er det begge veier. Å, det er kjempeskåring! For en mål. Altså, det er jo nydelig spill. Ja. Tatt ut av læreboka. Fra veggen og inn i midt til kameraten som skyter. Og det er 1-0 til DBK. Ja, det er det. Det er akkurat det de trenger. Fortsatt 4 minutter igjen, så her kan alt skje. Flexi drar med seg den. Har fått en demo her også. Ja. Den ruller nok ut midt. Er det noen som tør å gå på den? Fire, to der styk. Der blir en blokker den, og den er fnes. Det er en smart touch. Ja. Er det noen som tør å gå på den? Det er jo kjempeskudd. Åh! God redning. Ja, veldig god redning. Flexi og DBK oppe på den. Og kjører DBK-kampen. Ja, det er veldig mye skudd fra dem. Ja, da, blir fucket helt ballen ut. Nei, de får ikke tak i noe boost, og de er flinke til å vinne igjen ballen. DBK. Der fikk de vel... Og den er åpen. Ja. Nå er det... Der er det 1-1. Det er 1-1. Men en gang Lee kommer seg ut av det presset DBK legger på dem, så... Ja, det var egentlig DBK litt ueldre også, som kjørte på hverandre, som gjorde at ballen hamna ja. Der. Det er små marginer. Her er det 1-1. Fortsatt 3 minutter igjen, så det er god tid til begge lag. Det er det. Flexi oppe, kokker den. Godt er oppe som siste mann. Det er litt farlig bak der, men klarer ikke å utnytte det der DBK. Begge lag må jo, hvis Lee skårer her og da tiden går ut, så vinner de jo kampen. Ja. Men hvis DBK vinner, så har vi jo en eller flere runder ja. Igjen etter oi, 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 oi! Hva er det som skjer her? Det var jo litt av et mål. Jeg er litt usikker på om det der var med meningen, men han blir bumpet kameraten inn der og hadde flikken fortsatt. Som gjør at Lee leder 2-1. Ja, det var jo veldig fint mål, selv om det forespillet til målet var jo litt annerledes enn normalt. Men mål er mål. Ja. De går inn i hverandre. Kjører kameratene på hverandre her, og da er jeg litt forundret over hvorfor de gjør det. Men her, oi. Men vi vant. Og blokka ballen nå. Her er DBK. Åh, det er flott gjort av Sarin. Det er bare uveldig han har litt bedre kontroll der, så tror jeg han hadde fått en score. Ja. Er uten boost, Cold Cray følger opp. Flexi bomber, Watt skyter i veggen. Flexi får tatt den langt ut der også. Ja, det er viktig for dem å uten boost der. Ja, da får de en liten hvilepause. Saris tar med seg den, spiller smart, har en liten boost, og da er det bedt å gjøre er å prøve å få en 50-50-duell. Paul McRae oppe der. Her kan det bli godtring, og kan Watt sette den, og det gjør vel, ja, 3-1. Er det 3-1? Det er 3-1. Det er fortsatt mulig for DBH å ta denne kampen. Ja, det er fortsatt 1 minutt og 40 sekunder igjen her, så det er mer enn 10 nok. Men du skårer flere mål på bare 10 sekunder, så alt her kan skje. DBK er litt ueldig her også. Jeg synes fortsatt DBK er flink til å holde presset, men så kommer det en ball tilbake som kanskje spretter over siste mann, og da er det fortgjort. Nå har du muligheter her. Ja. Flexi skal kjøre en airdrag. Åh, det er så flott gjort av Flexi. Nei, det er jo veldig fin mål av Flexi der. Ja, det der er... Han får følt opp på ballen hele veien. Det der er veldig godt gjort av Flexi. 0-8. Ja. 4-1 til Lier, 1-24-1. Får vi se. Det er tidlig mål nå, så er det fort spenning igjen i kappen. Ja, det er jo ikke så mye mål. Nei. 3 mål i blokken din. Det kan du score på 10 sekunder, så det... Får klarert vekk den ballen der. Flexi vinner boosten. Her har Turt gjort en pre-jump. Prøver å spille sammen her. Her skjer mye rart på en gang her. Åh, det er fint gjort igjen av Service. Det er bare synd at
en liten boost. Nå er det åpent igjen bakover her. Får en touch. Åh, det er en kjempeskudd. Det er veldig fint spill av Lire her. Ja, se så fornøyd han er. De er fornøyde. Den er veldig fornøyde. Og nå er det 5-1. Har du vært i den situasjonen å vinne for Kristoffer? Jeg har vel det, men det har vel også skjedd mot meg ja. Par ganger. Ja, det har det, så absolutt. Man kan jo liksom tro man vinner enkelt kampen når man det ser ut som man leder med en så stor margin. Men kampen har jo egentlig vært veldig jevn. Den har det, så det er litt sånn... Og da kanskje man setter ned liksom, beredskapen sin i forsvar eller i angrep og tar det litt roligere. Som man da egentlig ikke burde, for da går det veldig fort bakover. Det gjør det, og det er det som er litt sjargongen med det spillet her, er at det kan være litt... Sånn som nå, at det er 6-1, kampen har vært jevn, man resignerer litt. Men jeg synes DBK egentlig har vært veldig så gode som blir, men det er de små marginene, og i den siste kappen her nå har det vært egentlig litt store marginer. Ja, det var jo jevnt helt til Lier fikk det tredje målet. Etter det har de jo klart å score ganske fort, og så har de skårt også veldig fine mål et par der. Absolutt. Der de spilte veldig mye sammen. Og den er det... Da er det 3-0 til Lier, som 3-0. Betyr at de vant kampen. Lier vinner 3-0. Da er de videre. Og begge lag må takke for kampen for det. Ja, ja. Det er jo... Man skal jo fortsatt vise god sport sånn. Det er veldig viktig. Det var jo en spennende kamp helt til siste slutt egentlig. Og DBK var jo med i kampen helt til siste to minuttene, og... Det har jo vært veldig jevnt. Absolutt. Da takker vi for oss enn så lenge, så ses vi til neste kamp. Om ikke sånn for lenge. Hallo! Bra jobba, folkens! Da vil jeg at både Lier, Waffle, Irons og DBK kommer frem på podiet her. Hvis begge lag kommer frem. Ja. Nei, bare tre. Herlig, da kan Lier, Waffle, Irons ta plass her. DBK... Dere som er DBK-laget. Vær så god, da kan dere ta plass her. Ja, du kan bare holde det litt. Kan du? Ok, bra jobba. Dere kan gjerne stå, altså. Skal dere få applaus, publikum? Veldig bra jobba. Lier, dere tok seieren. Da synes jeg at dere skal ta en fair play-hilsen. Gå og takke for kampen, på ordentlig vis. Nei? Ja. Bra jobba, DBK. Dere skal få en liten premie her. Det er en deltakerplakat som dere kan henge opp på rommet. Ups, en plakat til hver. Så oppi her, så er det er et lite handlenett da, med en medalje. Vær så god.
Ok, skikkelig applaus fra publikum. Godt jobba, folkens. Nydelig. Lir, ser vi videre. Da kan dere gå og rydde utstyret deres.
da står jeg med Kim fra Konnerud idrettslag. Du er trener for Rocket League-laget vi skal se på se spillet nå. Kan du fortelle litt hvordan dere forberedt dere til kamp mot Driv idrettslag nå? God forberedelse, god trening og god mentalitet er det det ligger på. Og fokus. Bra. Disse her, kan du fortelle litt om spillerne du har med deg? Vi har meget gode spillere, kan jeg kan si. Du vil se det veldig snart. Det er ikke så mye strategier som røpes her, skjønner jeg. Har de spilt lenge sammen, disse gutta dine? De har trent ukentlig hele sesongen, så det her lover veldig godt. Ja, kult. For ønsker dere lykke til. Også skal jeg gå bort og snakke med Driv her også, om du får noen strategier ut av de. Jeg sitter med William fra Driv idrettslag. William, fortell litt, hvordan har dere forberedt dere for kampen nå mot Konnerud? Vi har øvd i 3 timer før vi kom hit. Så kult. Har dere spilt Rocket League mye i det siste, eller er det de 3 timene dere har øvd sammen nå? Nei, vi har også øvd hver eneste tirsdag i de siste halvåret. Så dere trener sammen hver tirsdag de siste halvåret. Da har dere forberedt dere bra, synes jeg. Er det sånn at dere har forskjellige posisjoner og sånn på banen, eller roterer dere rundt, eller hvordan fungerer det? Har dere målvakt, for eksempel? Vi bruker metoden 1-2-3. Det er det 1 hjemme, 2 i angrep. 1 hjemme og 2 i angrep. Ja, men det høres ut som en god strategi. Du må ikke røpe for mye nå, da, sånn at Konnerud skjønner hvordan de skal ta dere. Hva heter lagkammeratene dine her da? Det er Benjamin rett ved siden av meg. Så er det William helt i hjørnet. Lykke til med kampen. Så skal vi håpe vi får litt heiing. Er det noen fra Driv i salen her, eller? Ja, da, har en liten gjeng med dere. Lykke til da, William. Ja, ha det. Thank you.
Er vi klare for kamp 2, Konnerud mot Driv, og de er allerede på vei inn på serveren. Ja, godt inn. Så får vi se hvordan dette går. Konnerud har jo stilt mannsterke med halve Konnerud i dag, så vi får se hvordan dette går mot Driv. Og vi er i gang, og her er de oppe og nikker. Ja. Det er vel Konnerud i... Konnerud er vel i blått, så er de ikke det, ja? Ja, så er det Driv i rødt. Nå ble jeg litt usikker på hva jeg skriver selv, men ja. Konnerud i blått og Driv i oransje, og det er Konnerud som setter første. Og det er Droid som får et godt skudd der. Ja. Var litt uheldig der på klareringen. Ja, han treffer jo bittelitt feil, og da går det jo fort. Det gjør det, men det er god tid. Det er 4 minutter og 28 sekunder igjen. Ja. Og her er... legger den opp i veggen og treffer den mot mål. Ja. Og følger opp bit her, legger den bare i veggen igjen. God klarering der, Droid. Ja. Skal vi se hvordan løter det. Bomber på den. Oi! Å, den er! Å! Redning på strek. Ja, veldig nærme. Han kan skyte der. Får et godt skudd. Droid blokkerer det skuddet. Ja. Følger opp sin egen klarering der. Og Droid er opp igjen. Å, setter den da! Ja, det er jo en kjempeskåring. Ja, Droid der, det er jo en... det der er jo veldig godt gjort. Det er jo et håpløst på keeperen allerede. Ja, ser den sprette sakte inn, og så kan du egentlig ikke gjøre noe med den. Nei, det er, å, skud, det er jo godt plassert utgangspunktet. Ja. Det er 2-0 til Konnerud. Og Driv må finne ut hvordan de skal klare å knekke den koden her. Ja. De spiller jo ganske defensivt her. Får en flikk over. Har vel en i mål? Ja, de står igjen med en. Står igjen med en i mål, kanskje? Kanskje de skulle... Å, det er jo 2-1! Det er jo en kjempeskåring! Ja. Det er kommet med to stykker. Non-stop gamer. Da setter du den. Han er, ser, han er jo tournament-vinner også, så han har scoret sånne mål før. Ja. Han setter den i veggen, og så får han tilbake til seg selv. Ja, gjør det. Han får av et veldig godt skudd på mål. Får ut en demolition der også, på Droid. Ja. Og Rondling. Ja. Her ser vi at Driv er på vei inn i kappen den her. Ja. Droid følger opp den. Og går over. Prøver å legge den ut i midten. Der er en non-stop gamer. Følger opp, får ut. Han blir sprengt, men han får ballen oppover. Ja, her er det... Nå er det tempo her. Det er ingen som har lyst til å... bli bøppa, og er det... Går i mål! 3-1 til Konnerud. Ja, ble jeg dyttet litt på der, så var det veldig vanskelig å ta den ballen når han først var på vei inn der. Det er en... nesten han får den. Ja, han er veldig nærme. Han ble bare dyttet bittelitt for langt til siden, ellers hadde han hatt den 100%. Absolutt. Her går de to på kickoffen, og her har da Driv muligheten til å... Ja, Droid, han backflipper, men får med seg ballen allikevel. Men der er Heavy Socks, og flikker den ut i hjørnet. Der er det noen fra Driv som følger opp? Det er det. Men det er der de har... Keeperen i mål er litt usikker på om det er riktig taktikken her. Riktig taktikk hvis den skal ha mål, altså.
Ja, nå, det jo god defensiv strategi, men når man ligger under, det jo... Ja, man det er liksom... Man litt av det offensive for å få et bedre defensiv. Det er litt sånn drillo-taktikk. Ja. Men å parkere bussen, det gjør man bare når man leder. Ja, det sant det. Men strategier, det skal ikke vi legge oss bort i. Det må de få lov til å finne ut av selv. Ja. Kan jo være at det er noe som gir dem to sjanser videre også. Det kan godt være. Og her er Android. Legger den mot mål. Alt og fly på den. Prøver å legge den midt, men har ikke noe boost. Prøver å legge et innlegg der, ja, men de får klare. Kommer det et kjempeskudd der da? Og det er godt gjort av Droid, at den er der. Det var også et megagodt skudd. Droid legger den i veggen. Ja. Prøver å komme seg opp igjen. Ja, det er godt gjort. Og flikker den opp. Nei, synd det. Får den. Er det noen fra Driv der da? Nei. Han prøver å få lagt den inn igjen. Ja, den overlig mål! Og der var det en stor åpning. Oi! Det er 3-2. Ja. Det er spenning. Det er 50 sekunder igjen, så det er mer enn nok tid til å få et mål til her. Ja. Det var jo en god scoring av Driv der. Så nå står det 3-2. Absolutt. Får jo den også ned mot Konnerhuset, og der er det, og kjempeskudd, og så har det en oppe, bombe på ballen. Ja, det var synd det. Får gjort noe med den der da, er det noen fra Driv her? Ja, Droid der oppe, og skårer den, kjempeflott scoring. Ja, han får den med seg videre opp der, og ja, han går inn. Det er veldig fint skudd sånn sett. Han lobber den i over alle forsvarsspillerne og rett opp i krysset. Helt riktig, Kristoffer. Det er en kjempeflott scoring. Og har 25 sekunder på å score to mål. Er det mulig? Det er det i det spillet her. Ja, men da må de komme seg. Da må de få tak i kula og få den oppover. Det er godt gjort. De klarer å score fort her. Ja, Droid skal airbagge den forbi. Det er bra gjort egentlig. Og den, kampen er ikke over før den ballen treffer bakken, og det gjør den der. Og Konnerud tar første stikk, 4-2. Da har vi fått noen rykter om at Konnerud som sagt stiller mannsterkt i dag, så de skal rotere litt. Så da får vi bare avvente til dem har fått inn ny spiller eventuelt. Ja. Jeg ser til og med at Konnerud har tatt med seg legen sin i dag også. Så... Jeg vet ikke hva jeg skal si om det, men det er tydelig at det skal gå hardt for seg bortpå der. Ja, må jo passe på de som eksploderer, at det ikke skjer noe. Ja, at det går finger og tær og alt som er. Det er jo klart det er viktig å ha med alt fra fysioterapeuter til leger. Ja, alt for å gjøre det tryggere å være på banen. Ja, så absolutt. Vi bare avventer til de er klare her borte. Er det noen fra Konnerud her i dag? Jeg ser tre stykker, og de har tatt med seg nasjonalflagget sitt. Er det noen fra Driv her i dag? Ja, jeg tror det er flere fra Driv enn fra Konnerud, det er godt gjort. Er det noe fra Lier her i dag? Det var én person fra Lier her i dag. Det er bra at det er godt oppmøte på cupene her. Det trenger vi.
Ja, det er jo en veldig morsom mulighet også å få lov til å spille foran et publikum. Ja, absolutt. Det er en unik opplevelse som man setter pris på og vil huske lenge også. Synes jeg det er veldig bra det også, som vi får til her med ganske stor skjerm og et godt opplegg. Og så er det veldig moro da at de andre lagene også melder seg på og har lyst til å være med. Det er all ære til dere for det, sånn at vi får skapt unike opplevelser for spillerne. Det skal gjøres bytter. Det skal gjøres bytter på laget, derfor tar det litt tid her. Så vet jeg ikke om det er noen tekniske utfordringer i tillegg. Dere er klare? Nei? Konrad er ikke klare. De venter på fotterapeuten sin. Vi får jo se om da Driv kommer seg tilbake i kampen. Ja, det er jo fortsatt alle muligheter for det. Kanskje de skal prøve å gjøre en litt annen vri på taktikken. Kanskje de har noe hemmelig S i ærmet her. Ja, det er, alt er jo mulig. Plutselig så har de ikke keeper, og de går bare for demolitions. Men det, altså, å ha en defensiv tilnærming til kampen, det er ikke dumt det, fordi plutselig så gjør det andre laget feil, og da åpner det seg mulighet til andre veien. Det er jo positiv og negativ med nesten alle strategier. Det er helt riktig. Ja. Vi får på øret her nå at det er en kontroller som er litt problematisk, så vi prøver å nøste opp i det. Ja, det er vel single elimination. Ja. Det er jo, i dag har vi jo, det blir jo nå spilt to kamper først, og så har vi en finale etter det. Så det er tre kamper i Rocket League til sammen. Vinneren av denne kampen møter da Lier, som vant forrige kamp. Som da forhåpentligvis blir en veldig spennende finale. Absolutt. Alle kampene er også best av fem, eller første tre. Da er vi klare, og da er det bare for spillerne å hoppe inn. Det ser ut som vi har fått orden på den kontrolleren. Jeg kjenner jo han ene som spiller på Konru, som sitter på enden der borte, som populært blir kalt legen. Han som vinker der, han er jo absolutt ingen lege. Jeg hadde i hvert fall ikke gått til han. Han er flink til å lage mat, og han er flink på det tekniske, men lege er han ikke, selv om han skulle ønske det. Han er for øvrig en ganske god Rocket League-spiller, men jeg er bedre. Hvis begge lag er klare, så kan dere nå gå inn i... Vi er i hvert fall klare. Da kommer begge lagene inn i spillet. Da er de inne, og da er vi klare for neste kamp. Ja. Da skal vi se hvordan det her går. Ja, starter bra driv her. Går en god kickoff og følger opp den. Nikolai Kortgård.
Det høres ut som en skummel skød. Droid drar den over og blir stoppet. Fikk dytta den litt tilbake der, så gjorde det veldig vanskelig å lese det. Det er vanskelig når du får dratten over spilleren, sånn som Droid gjør her. Da er det fort gjort at det blir litt panikk bakover. Ja, det er jo en kjempeskudd! Åh, der redder den på strek! Han var jo en millimeter unna å gå over linja der. Ja, det er, som vi har snakket om flere ganger i dag, veldig små marginer som skiller der, at Driv leder 1-0. Ja. Må bare ta den energien fra den. Det er godt gjort. Og der må du opp og nikke. Setter den mot mål, og det er scoring! Det er 1-0 til Driv! Det er 1-0, ja. Det er jo veldig bra spill her av Driv. Det er veldig godt gjort av Driv. Eller Nonstop Gamer, som da setter opp ballen til seg selv og legger den fint over keeperen. Veldig godt gjort av Nonstop Gamer der. Da er det kick-off igjen. Begge lag går med en person. Nikolai Kortgård. Kortgård-familien er vel kjent for fotball på Konnerud, hvis jeg ikke husker helt feil. Det, vi følger det bare at vi følger det elektronisk. Ja. Og med biler, da. Og med biler. Skal vi se om Driv klarer å sette nummer to, eller så skal de velge å kjøre litt den defensive tilnummeringen nå, Kristoffer. Nå kan jo det være et godt alternativ, ja, med tanke på at de leder. Men samtidig så er det jo litt skummelt å være alt på defensiv også. Det er skummelt. Ja. Blir du for defensiv, så er det fort ut at du får stort press på deg. Ja, det er jo på hvordan man håndterer det presset gjennom absolutt hele kampen nå. Absolutt, og enn så lenge så synes jeg Driv håndterer det på en utmerket måte. Ja, de klarer å stå ganske offensivt her. Ja, da bruker ballen, tar seg tid. Der var de litt usikre. Får en pinch mot mål. Der har du den tarn med seg. Det er godt gjort. Ja. Og får den over. Han får stoppe han. Godt gjort der, kommer Heavisox, har jo tid, legger den i veggen. Har lite boost. Droid. Han skal opp i lufta. Får en pinch. Havner inn foran mål. Og nesten så han klarer å følge opp sin interest. Bra skudd, men der står Nonstop Gamer godt plassert. Ja. Heavisox. Der legger den i veggen. Får en god klarering der, Droid, så gjør at den får flyttet et lag litt grann. Ja, de prøver jo å pushe ballen oppover her, Konru. Men så langt har Driv hatt en god. Oi. Ja. Ja, klarer fortsatt å blokkere til den bomma på ballen her. Bommer igjen. Nå har Kortgård, legger den opp. Og nå stopper Kevin, tar den. Nå er det litt kaos hos Driv her. De går på samme ball. Ja, litt kaos hos begge lag her. Ja, det men fortsatt så leder Driv 1-0. Ja, det er jo det som teller. Ja, og der er det muligheter for å kontre. Bra skudd. Bommer der, har mulighet til å følge opp. Og legger den i tverleggeren. Åh, i tverleggeren! Åh, opp i lufta igjen! Bare to på rad. Ja, det er... Det er godt gjort av Nonstop Gamer. Får blokkert den, følger opp sin tørst, åpent mål, og setter 2-0! Her er 2-0, og det er fantastisk stopp der, og mål av Nonstop Gamer. Ja, vi må berømme det der Nonstop Gamer gjør her. Han, jeg synes han har vært veldig god. Ja, han har vært veldig god nå i andre runde. Han klarte å stoppe og ta ballen fra Droid der midt i lufta, og så sette han i mål. Her er Droid, legger den mot Heavisox. Det er to Heavisox på banen i dag. Det er et populært nekk. Legger den opp og får blokkert den. Nå kan de kontre, men der har Driv plass. Ja, det er jo på sånne kontringer det å ha en bak hjelper ganske mye. Ja, absolutt. Da kan ikke de målene der... Og nå så ikke vi faker ut en Konnerud-spiller her. Ja. Og går for en blokk, og den ligger foran.
Jeg vet ikke helt om laget trodde han kom til å komme seg inn. Han er helt rå. Nå har han bestemt seg at det kampen her skal de vinne. Ja. Og får godt klimert opp med... Oi! Ja, veldig nærmere. Kjemperedning av, driv der. Der kommer igjen. Den spretter opp. Er det noen hos driv som er opp og nikker? Og bra redning. Nærmer seg her. Rekker det å... Skal vi se her da. Og det er 2-0 til driv, som går 1-1. Seirende ut. Ja, men i den kampen så vant de 2-0. Ja, de men det er 1-1 i kamper. Det er helt riktig. 1-1 totalt er det. Ja, 1-1 totalt i kamper, men driv vant den runden her 2-0. Ja. Og da er jeg litt usikker på om Konnerud skal hente inn neste på bebo-lista. Jeg lurer på om de er skal rotere nå, eller ikke. Jeg er litt usikker. Det er jeg også. Skal Konnerud gjøre noe bytter? Får en tommel opp på hjørnet der. Da avventer vi. Der kommer legen, Lengos. Da Konnerud virker jo klare her. Konnerud virker klare, så da er det bare for å drive og... Bli med i kampen. Bli med i kampen. Vi får jo se hvordan disse byttene hjelper. Ja, vi får noe se da. Nå er det en fra driv som mangler her. Nei, det er tre. Er de tre? Ja, heavy socks. Ja, det er de. Lingo er oppe. Han airdragger den til 1-0 til Konnerud. Det er jo en veldig... Fint mål her. Det er veldig godt gjort. Og du ser på taggen nå, så er det jo en Grand Champion. Som var da i den sesongen det høyeste ranken du kunne få i Rocket League. Ja, det har aldri jeg klart å nå. Får klarert den oppover. Driv legger tilbake. Droid er oppe. Se her, har vi klarer en subgamer å få til her. Får en 50 der, er det noen fra Steve som følger opp der da? Der er Heavy Sog, skyter den mot mål. Rett utenfor. Legger den bare i veggen. Følger opp, godt der. Legger den i backboard som vi kaller det, men der er noen subgamer fint opp og klarerer den. Dobler den Lengo, inn i mid, Droid skyter, og den går ut verre ned. Alle bommer, Åsen løser med dette. Ja, 2-0 til Konnerud. Ja, det var jo, man følte det nesten kom til å komme en mål der. Ja. Et kjempefint skudd av, Droid der. 2-0 til Konnerud i kamp 3. Vi har fortsatt god tid. For driv til å komme seg inn i den kappen der. Ja. Det har de. Her er det litt uenigheter om hvem som skal ta ballen. Legger den i veggen. Der er en fin skudd. Ja, veldig. Å, den andre ned. Evisok, setter du den da? I backboard! Så nærme. Der er Lengo. Tar den med seg. Blir stoppet av Nonstop Gamer. Klarerer den hardt. Blir blokkert av, Konnerud. Ja. De må klare å komme seg opp i angrepp her. Ja. Tar den med seg. Hvem som får ut kortgård der, Nonstop Gamer. Men den der er vel 3-0.
Ja. Legger den bare på åpent mål. Må ha vært litt tellefeil hos Driv over hvor de, hvem som skulle gå hvor. Og når man bommer litt på rotasjonene, så blir det veldig fort noen åpninger. Det gjør det, og hvertfall når du får ut en demolition i tillegg da, så er det... Ja. Den går oppe der. Skal prøve seg på flipper set, og får den. Det er en kjempescoring. Teknisk vanskelig å gjøre det der, og det er jo veldig godt gjort. Det har han lært av meg. Det var en fleip. Må jo drive, komme seg tilbake i kampen. Ja, og der er det 5-0. Den runden her, Ak, hadde du vært outstanding. Ja. Det der er jo en fantastisk redning da, Monstop Gamer. Ja, det er veldig, veldig vanskelig å få stoppet skudd som kommer så fort. Det kommer skudd etter skudd, liksom. Absolutt. Og du blir liksom dyttet litt inn i målet, og det er vanskelig å komme seg ut i tide. Der får Driv klarert den godt. Følger opp. Legger den videre vekk. Droid bommer på den. Legger den mot Bård. Gitt værre igjen. Gitt værre legger den igjen. Oi. Og backboard da. Der er det 6-0. Ja. Spretter litt uheldig rett foran beina. Det er jo godt lest av Lengos. Vanskelig å vite om man skal kjøre fram eller bak når det kommer en ball som spretter, liksom. Ja. Du må liksom time akkurat når du skal treffe den, eller så går den rett over deg eller rett under deg. Helt riktig det. Droid legger den backboard. Her er det to drivspillere oppe. Demolition får et skudd til. Det er godt gjort. Få vekk den. Legger den bare høyt opp, får ut en ny demolition. Og der er vel... egentlig åpent mål. Men ja. Driv får klarert vekk den. Spretter inn. Bra blokk av Nonstop Gamer igjen. Lengo legger den opp. Klarert den, godt gjort. Blir bare løftet høyt opp i... Ja, det... Driv kommer seg liksom ikke noen vei. De får dyttet ballen opp, og ja. Så blir den bare sendt opp tilbake til dem igjen. Ja, det er riktig. Der er det 7-0 ved Nikolai Kortgaard. Ja. Innskudd rett ja. Under... Godt, veldig godt lest. Ja. Vi ser om Driv kan få pynta litt på resultatet. Siste 50 sekunder. Siste 50 sekunder. Det er fortsatt ikke over det her, selv om de skulle gå på tap nå. Nei, da står det 2-1 totalt. Ja. Oi. Fint skudd opp der. Ja. Få stoppet skuddet, da. Der, Ligger den bare tilbake igjen? Ja. Og er inne i de siste sekundene av den runden her. Eller kappen. Ja. Får jo se om Driv kommer ja, seg tilbake neste kamp. Ballen er fortsatt oppe. Ikke gi opp. Der er Konru. Stikker av med seieren i denne runden. Det er 2-1 i kampen til Konru. Så det betyr at Driv må vinne neste kamp for å ha muligheten til å vinne.
Det er riktig da. Så får vi se om Konrad skal gjøre noen flere bytter her. Skal Konrad gjøre noen flere bytter? Ingen bytter. Da er vi bare ready up. Så er vi klare for runde fire. Runde fire. Vi må nok få alle på Konrad til ready up, de som er spectator mode også. Der jo. Der er vi inne. Skal vi se. Da er vi i gang. Og tror jeg Dream-fansen er nødt til å steppe opp gamet for å bistå laget sitt. Her er Konrad som starter med å smelle den ballen opp. Ja. Nikolaj får det demo, Kortgård skyter, men bommer litt i rad. Lengo tar med seg den. Kjører en flip reset. Skyter utenfor. Bra. Så der, ja. Kommer en skudd, og den går under. Og Droid setter 1-0. Det var jo fin passning der til seg selv. Absolutt. Kjempefin passning til seg selv. Og skuddet plasseres jo helt perfekt rett under keeperen. Ja. Droid vinner kickoffen, og Kortgård bommer litt på den. Skal vi se om kan få gjort noe her da. Er lang ball opp igjen. Og det er vel stang ut. Det er så små marginer. Legger den opp og ned. Der er Lengo. Og kjemperedning av Driv. Ja, men de har ikke lyst til å flytte inn mer. Stant press mot seg, altså. Bomber dem der. Pepisok tar den med seg. Åh, nesten så han får den forbi. Nikolaj. Der er det 2-0. Stangen. Legen fra Konnerud. Som ikke er autorisert lege, men kaller seg selv for legen. Her blir jo kick-off igjen. Vi må se hva, om Driv har en ekstra boost her de kan sette inn for å score de to målene de ligger under. Og etter. Ja, det, som sagt, det er ikke umulig, men de er nødt til å flytte spillet litt høyere opp. Legger den oppover. Og det er jo kjempeskåring av Driv! Det er en veldig skarp vinkel der ja, å sette den i mål. Er, den er flott, altså. Det er et kjempeskudd. Veldig fint. Ja, det er veldig godt. 112 km i timen. Ja, det er. Da er det 2-1. Det er kickoff. Den ruller vel opp. Og legger den bare opp i taket. Prøver å få med seg en. Ja. Og det er 2-2! Det er 2-2! Det er jo en kjempeskåring! Hans of Gamers stepper opp ja, nå her. Er det fast bestemt her. Det er to raske mål fra ja. Driv her. Og da ser man hvor fort det kan gå fra at lag leder og til at det står uavgjort igjen. Ja. Det er jo samme spilleren som spilte forrige kamp hvor det ble 7-0. Altså, der kan du se hvor små marginer det er i det spillet. Ja. Bra gjort av Driv-spilleren. Ligger en passning ute i midten her. 50-50. Legger den opp. Han setter vel den. Konnerud leder 3-2. Det han gjør der er det vi kaller Dobbeltapp. Han skyter den i bakmål i veggen og går opp i lufta og smeller den inn. Og Nikolaj Kort
Kjærgaard får en akkurat takk i den. Ja. Lengo drar den med seg. Det er kjempeskåring. Det kaller vi en air drag. Han løfter ballen opp og drar ballen med seg. Det er veldig fin mål, og han utfører jo veldig bra også. Ja, absolutt. Der ja, der. Nå er det liv i liv, som vi hører på tribunen her. Det er jo viktig å... Selv om man ligger under, så er det jo viktig å få opp gleden i laget. Og absolutt. Det kan jo gi en ekstra energi til å score et par mål som de trenger. Det er helt riktig. Og Konru-fansen har våkna og... Der ja, er det noen fra Div her da? Så er det store muligheter. Ja. Kommer det et skudd. Håkkår får den. Legger den inn mot mål. Der er det ingen andre enn Droid. Lenkos følger opp. Oi, legger den mot egen mål. Den er litt interessant, men det gikk fint. Ja. Det er jo alltid skummelt det å legge den foran. Følger opp der. Nikolai Kotkor, han sto og ventet på boost. Den fikk den ikke. Får ut en demo. Legger den. Fint passningsspill. Legger den ut i midt, og der følger Hevits opp. Åh, det er nære. Oi, her er det. En litt. Åh, for en 50 der. Og det er 5-2, Konru. Det er jo fantastisk blokk der. Han vet jo akkurat hvor den klareringen skal komme, og så... Legger han seg bare ut. Ja. Sekunder igjen. Kan Driv snu det her og få inn tre raske. Den fikk jo to veldig raske mål i stad, så det er ingenting som er mulig enda. Ja, det burde være fullt mulig. Lengo bommer på den. Ah. Og der blir det et selvmål. Det er sånn som skjer. Ja, jeg tror han prøvde å få den litt på andre siden av bilen. Ja, og da hadde han gått andre veien. Var rett og slett uheldig der. Det er et kjempeskudd av Droid. Jeg er like før Nonstop Gamer fikk den, men det var akkurat ikke. Åh, det var ingen året. Ja, det er jo veldig små marginer, som sagt. Det er helt korrekt. Må vi se om Driv kan gjøre noe mer her. De har muligheten. Ja. Der, den smeller den utenfor. Det har jo vært veldig fine mål i kampen, og... Absolutt. Det er alltid muligheter for mer. Nikolai Kottgård, der er det 8-2. Får en... prøver å bumpe bort, og får et godt skudd. Ja. Det er jo... 8-2. Ja. Tror jeg man skal være litt realistisk og si at jeg tror den kappen her har kjørt. Ja. Selv om det er alt kan skje. Ja. Det så er det på to. En. Legger den opp i lufta. Og der er Konnerud i finalen. Vi venter bare på at den ballen skal dette i gulvet. Ja, vi holder spillet i gang her. Ja. Der tar Konnerud seieren. Og gratulerer med dem, og jeg synes egentlig det var veldig jevnt. Ja, det var jo 2-2 i denne kampen. Resultatene er... viser jo ikke hele... Det viser ikke hele kampbildet. Nei. Så jeg synes at Driv fortjener også en stor applaus for kampen de også har gjort her i dag. Jeg er helt enig, ja.
Ok, da vi straks klare for Rocket League-finale, men driv, kan ikke dere komme fram på podiet her, så skal dere få premie? Da må dere gi drivgutta en stor applaus, folkens. Herlig. Ja, veldig bra. Du må stå i midten så alle ser deg. Har det vært gøy, eller? Ja. Er det første gang dere spiller på en scene sånn foran publikum? Ja, det er det. De var flinke, var det ikke det? Ja. Ok, dere skal få med dere hjem en plakat som dere kan henge på rommet. Veldig bra jobba i dag. Siste applaus da, folkens! Heia, driv! Kjempebra! Nydelig. Da kan dere gå og pakke utstyret deres, gutter. Og så går det bare noen få minutter, tror jeg, så er vi klare for Rocket League-finale. Ok, da sitter jeg her med Felix og André fra Rocket League-laget til Lier, som nå er i finalen. Skal vi ha en applaus for det, eller? Det er litt Lier-supporter i hallen her. Felix, hvordan har spillet gått hittil, synes du? Helt fint. Vi har spillet bra, det ligger. André, hva tenker du om kampen mot Konnerud idrettslag, er det vi skal spille mot nå? Lier vinner alltid. Det blir for lett. Ja, det er en selvsikker André vi hører her. Det er bra. Hva med deg da, Felix? Er du sikker på å vinne, eller? Ja, det må jeg vite. Vi kommer til å vinne. Ja. De må vinne, sier de her. Ja, men jeg tror det er et sabla godt Konnerud-lag dere møter nå, altså. Det var blant annet en de hørte, de kalte Legen. Har du hørt om han før, eller? Ja, Legen lager maten til meg, så det er veldig bra. Ok, ja, men da får vi få Konnerud opp og spille her nå. Så må dere ha lykke til med kampen. Ja, og du også, what? Julenissen. Ja, ok. Lykke til. Thank you.
Thank you.
Ok, da vi klare for finalen. Jeg må presentere også kommentatorene våre her. Det Terje Banjokeri, som en av Norges beste Rocket League-spillere. Vært trener hos oss i Lier IL over en periode. Veldig kult å ha han med som kommentator. Og så har vi Kristoffer Ogympisk, også som trener for oss i Lier IL i dag. Over til dere. Takk for det, takk for det. Vi i gang med finalen mellom Lier og Konnerud. Det blir jo en veldig spennende kamp. Vi har sett gode prestasjoner fra begge lag. Det helt, helt riktig. Og her det en ceiling. Den spretter. Der får Lier ut den. Legen skyter, men den har Plexi kontroll på. Ja. Turtle skyter den opp mot backboard. Den går til å sprette inn mot mål. Og det 1-0 til Lier! Ja. Så det 1-0 her, og Er litt uheldig der, Konnerud, at han kjørte vel fast i stangen der. Ja. Det noe liv på tribunen her? Det noe fra Konnerud og Lier her? Og det jo et kjempespill! Det går i kryss og ut, ja. Og så kommer han tilbake her. Men legger dem opp igjen, og den spretter. Men hun lar den sprette. Ja. Den sitter i hjørnet der. Litt ubehagelig å ta den der. Ja. Her kommer den. De Lier prøver å dytte ballen oppover her, men legen tok den og går for å angripe selv. Ja, får en pinch ut der. Cool hoodie. Bomber litt på den. Gjør at det Lier skyter. Turtle bommer. Vått skyter. Får den inn foran mål. Det åpent. Får de gjort noe? Plexi der. Det 2-0 til Lier. Perfekt plassert skudd der. Han gjør det akkurat nede i hjørnet, sånn at den umulig å ta. Ja, det helt håpløst og sjanseløst. Men det fortsatt lenge igjen. Som vi har sagt mange ganger i dag. Så i stad, det ble 2-2. Ja. Det ingenting som over her. Den havner i backboard. Legen legger den ut. Der Plexi oppe. Legger den mot mål i stanga. Ingen som følger opp. Veldig nærme der at Plexi får skåret en mål. Kjører en musterfløk der. Der Turtle. Legger den mot mål. Den spretter i stanga igjen. Ja, der det 3-0. Plexi 0-8. Så det 3-0 til Lier her. De har litt høyere tempo enn det Konnerud har her. Og da det litt høyere tempo og litt mer frempå. Da blir det jo mer sjanse for dem. Absolutt. Her det dueller på kickoffen. Turtle får den med seg, legger den fint. Prøver seg en airdrag, men det ikke like enkelt når du blir plaga og blir bumpa. Ja, det ondt. Trykker den bare tilbake igjen, der har flexikontroll. Prøver å dra den med seg. Kjemperedning av legen fra Konnerud. Han fikk den nesten over der. Da legger den ut på mid. Her det mange som har lyst på ballen. Flexi tar den med seg. Spretter ut. Cool Hoodie legger den videre. Legen. Plexi der. Han klarer å ta den vekk fra legen. Ja. Skal vi se hva han skal gjøre. Prøver seg på noe som heter Flipper Set. Det går ikke. Legen blokker den. Plexi kjører hjem. Har den opp på veggen. Kommer det en blir forstyrret der. Hele tiden. Litt usikker på hva som skjer her. Der det 4-0. Det et fint skudd, eller en god blokkering der av Plexi. Ja. Så bommer Scary Towser bittelitt på hoppet. Og da litt usikker på hva som skjer der, altså. Ja. Da blir det vanskelig å toppe han.
det oppe, drar det inn mot mid. Prøver å passe, blir brutt av Konrad-legen. Ja. Han nødt til å finne på noe alternativ medisin om vi skal snu det her nå, tror jeg. Ja. Det jo fortsatt en stor mulighet. Ja, kanskje her er det muligheter, men blir brutt av Flexi. Turtle legger den opp videre. Skyter den mot morgen. Den har kommer ut kontroll på. Stjerne boosten. Ja. Det er litt lite framdrift akkurat nå. Blir blokka. Ballen skulle se, legger den i veggen. Klarer de å spurte mer her? Fire har vært veldig gode på å bryte ballen tidlig her. Der er det i tverliggeren. Der har vi kontroll, prøver å legge en passning til Turtle. Nei, tar den med seg likevel. Ha masse boost. Hva skal han finne på her? Trykker helt inn. Legger den mot Bård. Der er det ingen, unntatt legen. Han legger den mot Bård og setter den i Bård. Kjempefin scoring av Konru. Reduserer til 4-1 med 6 sekunder igjen. Jeg er nok redd for at det er litt i det seneste laget. Men det har skjedd større under før. Det har det. Så absolutt. Ja, der ser vi. Kommer det å trasse litt. Nå er det 4-2. Litt kickoff nå. Han treffer perfekt her. Det er fortsatt mulig. Da får vi se. Det blir en... Tok den igjen. Han prøvde seg på en luring der, legen fra Konnerud, men det gikk ikke. Da ser man jo hva som kan skje. Nå har det jo vært 3 mål de siste 10 sekundene. Ja. Og det er... Nå skal det ganske mye til for at det skal snu, og det tror jeg ikke er mulig i det hele tatt. Der er det. Over. Lier tar første stikk. Ja, det er jo... En av 3 de trenger for å vinne. Litt usikker på om det noen tekniske utfordringer. Går vi inn i neste kamp. Og Lier leder 1-0, Kristoffer. Ja, det gjør de. Ja. Det er fortsatt full mulighet her for Konnerud å ta
å komme seg til 1-1? Ja, det bare om å være opp I ringa og opp og nikker når det gjelder. Turtle starter her, prøver seg på en airdrag bump, blir stoppet av legen, kommer et skudd I stanga. Åh, det 1-0 til Flexi. Bra spilt av Flexi. Han hadde jo mange, mange store sjanser I forrige kamp også. Ja, absolutt. Men Konru har masse tid til å kunne snu det her. De litt usikre på hvem som skal ta kickoffene, ser det ut som. Ja. Legger den ut. Flexi toucher den. Legen gjør det der ekstremt godt. Kjører litt på hverandre, oppe på airdrag. Blir bumpa, turtle oppe. Og det åpent, andre veien, og det 2-0 til Lier. Ja, det en veldig god kantering der av turtle. Ja. Samtidig som litt heldig der med at han bomber på banen. Ja, heldig eller uheldig for Konru-spilleren. Ja, uheldig for Konru og heldig for Lier. Men jeg synes det stor stas å se Konru stå og vifte med... med banneren på tribunen og heier fram laget sitt. Selv om det ligger under 3-0. Det jo raske tre mål her av Lier. De gjør I hvert fall det de kan for å hjelpe laget. Har vi noe Lier-flagg her I dag? Ja? Der har vi en Lier-flagg. Heia! Nå det god stemning og god kok på tribunen. Det sånn vi liker å ha det. Ja, det jo ekstra spennende å være spiller også. Ja. Spretter inn for å bli blokka, ligger opp I backboard. Åh! Skummel. Får ikke satt den I mål. Får den mot mål, men blir redd av turtle. Der Ja, vi får se hva de gjør her da. Legger backboard, blir blokket av Flexi der. Legger den I stanga. Det noen? Ja, de får klarert den. Blir blokket av Watt. Turtle oppe. Jeg synes Lier flink til å følge opp touchene til hverandre. Blir stoppet igjen av Konru. Den inn foran mål. Det Turtle? Og for en retning av Konru der. Og den åpen igjen. Der det 4-0 til Lier. Etter tre store muligheter der, ja. Så setter de den siste. Et konstant press. De spiller jo veldig godt sammen her, Lier. Ja, nå, nå synes jeg Lier veldig god ut på der, men Konru vet vi et bra lag. Så plutselig kan det snu. Vi så antydninger til det I stad I andre kampen. Det sant, det. Den videre, men den blir bare til en Lier-spiller. Blir blokket igjen. Turtle har der. Skal prøve seg på fancy her da. Flip reset. Det fint å se på. Prøver seg der. Blir et skudd mot mål, og det 5-0 til Lier! For et spill der av fancy. Se på Lier-spilleren, han nesten sjokkert selv her. Sitter Watt på hjørnet. Prøver å få med seg enda mer av publikum her. Det jo veldig morsomt å være spiller når man hører publikum som roper på dem til å spille. Får du litt mer adrenalin I kroppen nå? Flexi følger opp den og setter 6-0. Ja, nå det dominant. På banen her. Se på det skuddet der. Ekstremt godt gjort. Ja, det veldig bra spilt her av Lier, og Flexi fortsetter å vise. Hva det Lier å spise til frokost I dag? Det spinat? Kanskje. Jeg tror det Virker de sånn, italienske baguettene vi har I kiosken som dere burde gå og handle I. Jeg helt enig. Gode kaker, god mat, og god kaffe til oss voksne. Ja,
Her er det så muligheter. Og der er det 7-0! Her er det 7-0. Hva er det som skjer her nå, Kristoffer? Kan du forklare litt hva som foregår her? Ja, nå tror jeg Lira kommer seg i liksom det akkurat riktige giret, samtidig som at Konrad sliter litt med kommunikasjonen mellom spillerne. Ja. Og da blir det liksom veldig dominant fra en side. Ja. Og det kan fort snu også, men da må noe skje på Konrads side. Ja, nå er vi oppe i 8-0! Ja, dette går utrolig fort fra Lira. Ser vi en liten feil som fører til et veldig raskt mål for Lier. Ja. Det er ikke mye som skal til. Flexi. Kommer Konrad i angrep. Flexi legger det tilbake, og der er det åpent. Ja. Her er det litt krangling om hvem som skal ta den, og da... Ingen som vil ta den ballen i dag. Og der er vi. 9-0! Ja. Det er masse mål her fra Lier, og Konru vet ikke helt hvordan de skal forsvare. Det blir litt sånn at den blir resignerer litt, selv om... Det er egentlig bare å glemme den kampen og se på neste. Det er litt sånn man må tenke når det går sånn. Legger den i veggen, og tverlegger. Står der, snur, kjører dem litt på hverandre. Ja. Oi, der er vi oppe i 10-0. Og det er fortsatt 1 minutt igjen her. Det er jo et fint spill. Og er det litt quickshotting? Der er det vel 10 og nesten så kommer du få den. Prøv å ta det. Nesten. Så han finner Watt innenfor ham vårt. Turtle skal prøve seg på flippersett. Blir stoppet av legen, og da er det åpent andre veien, men Flexi er tilbake igjen. Ja. Jeg drar den. Og der har vi 11-0! Det er jo en veldig dominant visning her av Lier. Dette er ekstremt godt gjort, og så får han bumpa sistemann i tillegg. Og da er det åpent bakover. Ja. De vil jo vinne dette her, virker det ut som. Det ser ut som Lier har bestemt seg. Men man skal aldri si aldri i det spillet her. Ja. Selv om jeg kan med hjertet på hånda si at akkurat den runden her, den tror jeg går til Lier. Det kan jeg være enig med deg i. Så vi Lier prøver å komme seg opp igjen. Lier vil score mer. Sender en passning ut til mid. Blir i stanga. Watt følger opp. Og er det muligheter? Og er det mulighet andre veien? Flexi, han har pre-jumpa som vi kaller det. Så dere ser han henger i lufta. Ja. Og er det forklaret? Der er vel den runden over. Og Lier leder 2-0. 2-0. Det er jo fortsatt mulighet her. Nå må Konru begynne å snakke litt sammen og tenke ut en genial plan. Nå kjenner jeg Kim nok godt nok, så... Har han nok funnet oppskriften på å snu det her? Er Konru klare? Konru er klare. Da setter vi kamp nummer 3. Det er bare å ready up. Som sagt, vinner Lier den her, så vinner de cupen. Så Konru er helt avhengig av å vinne nå. Det er riktig det. Vi får jo se da. Kanskje
Konnerøy gjør noe innbytter som de har gjort tidligere, som da snur kampen totalt? Det kan hende. Nikolai Kottgård har kommet på banen. Sammen med legen og Droid. Går over, men der har fysisk kontroll. Blir en passning. Men redirect, Droid bruker tid. Ja. Legen er oppe, legger den mot mål. Blir bare tilbake igjen. Går over Kortgård og flekser. Oi! Få stoppa kantringen her. Ja. Legen har lite boost, men Flexi oppe. Prøver å dra den med seg. Og for en retning av Droid. Flott gjort. Hurtle prøver å få Prøver bare her. Å skape ubalanse her. Får en 50. Vått oppe. Spretter igjen. Og der er oppe og skyter! En ordentlig godt spill der av Lier. De får konstant press. Ja, de har konstant press og får lagd nok bevegelse der til at Konru liksom blir litt stillestående i midten, og så får de til slutt spilt den over den. Det er et kollektivt press over lang tid. Det er vanskelig å stå imot i Rocket League, fordi du er veldig avhengig av å ha boost. Eller det vi kan kalle bensin på godt norsk. Ja. Den ut, Flexi oppe der, blir blokka av Kortgård. Legger den opp igjen, Turtle har flikka, og den spretter inn i motmålen. Legg oppe, skudd. Og får en redning der. Nå er Konnerud. Åh, det er en flott scoring av Droid. Der er det 1-1. Det virker som det er en mye jevnere kamp nå enn det har vært tidligere. Det er veldig godt gjort av Droid, det han gjør der. Det er jo litt det samme som Lie gjorde med Konnerud. Det er et press som til slutt leder til en stor målsjanse. Helt korrekt. Og Flexi setter den da. Nei, den blir redda på strekk. Legen tar med seg den på motsatt side og prøver en pinch. Den blir blokkert av Turtle. Får den mot mål. Veldig nærme Lier her. Ja. Skal prøve å flikke den over. Blir vel bumpa. Legger den ned mot mål. Den er ekkel. Turtle får den ut. Ja, legen har den. La oss se hva legen har fått til her. Skal flippersette den da. Nei, blir blokkert av Turtle. Ja. Konru er et helt annet lag i denne runden her. Ja, og da ser vi at det er en mye jevnere kamp altså. Ja, absolutt. Kommer til å legge den i backboard. Toucher den, og da er det åpent motsatt vei. Har ikke noe boost. Blir redda av legen. Som vi alle ønsker å bli. For en godt skudd, men den er litt stille sånn i lufta der. Ja. Og får den opp i backboard, Droid. For en god touch. Vått oppe. Legen har til skyter der. Og kjempeskudd av legen Lengos. Få satt den i mål der. Da leder Konnerud. Ja, Konnerud er nå fra 11-0 tap i forrige runde til å lede 2-1. Ja, alt kan skje. Ballen er rund. For den skyter den på mål. Setter den! For et skudd. Kjempeskoring. Da har vi 2-2 og 1.45 igjen. Det var veldig like mål fra begge lag der. Det er et skudd som går rett over personen som skal redde den. Den bommer vel tørt på. Den er ikke lett. Og av flippen, men får ikke brukt den. Opp i backboard.
Ligger bare en 50 i duellen. Ja. Tørt å ta med seg den. Går over legen. Der Nikolai. Å, fin passning da. Fint for han mål. Klarert den oppover mot. Presse på. Ja, får den foran. Skal vi se om han. Åh, den ruller på strek. Er veldig nærme der. Der har han fått til noen til her, legen. Innlegg fra Konnerud. Ja, og har Konnerud et stort press her igjen. Blir blokkert. Ja, klarer Lier å få ut ballen. Ja, skal vi se. Eller om. Kommer det et skudd. Det er skummel. Og bra redning av Flexi. Turtle legger den oppe mot mål. Blir det skudd. Den treffer. Åh, den! Flexus har den. Turtle stopper. Blir det en ny 50-duell. Den der må en annen treffe. Den blir blokkert. Oi, det er ikke... Han er skummel. Oi! For en redning. Nå er det hektisk, og den spretter mot Konnerud sitt mål! Oi! Litt værlegger! Og den er ikke over her enda! Ballen er fortsatt oppe. Oi! Ja, der er det overtid. Nå må vi få litt publikum her. Nå må vi heie! Ja, Nikolai Kortgaard. Nå har du... Nå er det jo 2-2. 2-2. Vinner Lier her, så vinner de hele greia. Ja, og flikker den foran mål. Ingen der, rundt av Droid. En flott klarering. Turtle legger den bare over der. Han prøver å få en pass inn i midt. Han får et skudd på mål. Kommer Flexi. Faker. Ja, han prøver å legge den opp til Turtle der. Alle mann oppi. Og Lier vender tilbake i forsvar. Flexi skyter den opp til... Åh! Er veldig nærme. Og den spretter på streken, og der er det scoring! Lier vinner 3-2. Og Lier går av seieren med hele turneringen. Det er en veldig, veldig jevn kamp som slutter... Eller det er en helt fantastisk kamp. Ja, helt fantastisk kamp fra begge lag. Jeg synes at begge lag skal få en stor applaus. Og vi kan da gratulere Lier med seieren av Lier e-sport cup. Ja, det er... Og samtidig så vil vi gjerne takke alle spillere og publikum som har vært med og sett på Rocket League i dag. En stor applaus dere alle sammen. Veldig bra. Ok, da vil vi gjerne ha fram alle finalistene på podiet her. Skal dere få premie? Konnerud, kommer dere til podiet? Tilde, vil du hjelpe meg å dele ditt? Hvis du holder opp, så kan jeg ta ut, jeg skal ta ut medaljene her, skjønner du. En medalje. Jeg tror kanskje vi trenger noen flere poser. Kanskje dere kan hente, for de var mange. Kan du gå over til å hente to poser til etterpå? De ligger på bordet der borte. Her. Ok, vi begynner med de da. Sånn.
Ok. Bra jobba, folkens. Herlig. Konru, dere var mange på podiet. Alle fikk plass. Kjempebra. Har det vært gøy å være med? Det var gøy. Dette min første kamp, som også en cup. Det var ganske... Jeg ble litt nervøs. Det det sikkert flere som har kjent på. Var det første cup for alle sammen, eller? Ja, for mange. Det har jo vært en lang tid hvor vi ikke har kunnet ha cup. Så bra. Det veldig gøy at dere kom til Lier. Kjempebra innsats. En annen plass i Lier ILE Sport Cup. Det veldig bra. Og dere, Lier-spillere, Waffles. Kjempebra. Hvor kommer navnet fra? Ingen steder. Dere glad i vafler? Jeg er. Ok, Lier-spillere, gå takk pent for kampen. Dere har hatt noen verdige motstandere. Ok? Og så applaus fra publikum. Da begynner vi med andreplassen. Gratulerer! Pass på tennene. Så får dere også et handlenett her, og en plakat. Tilde, hvor du? Der Tilde! Du kan gi til dem først. En plakat som dere kan henge opp på rommet. Så gir du de hver sin sånn. Ok, Lier gutta, førsteplass. Fantastisk, det vi veldig glad for. Herlig. Dere får også handlenett og plakat. Og så, siden det førsteplass, så har vi da... Vi jo veldig glad for å få med denne store pokalen. Skal vi se? Den og den. Dagens første pokal blir delt ut til dere, gutter. I ekte Lier IL-farge. Blå. Skikkelig applaus! Herlig. Og så er det også sånn at når man vinner e-sport cup hos Lier IL, så deles det ut et gavekort på Peppes. Så det betyr at dere kan bestille pizza til neste trening. Ok. Ok, en siste applaus. Konru, Lier, kjempebra. Da går vi raskt over til neste ting på programmet. Nå vi ferdig med Rocket League, dere. Og vi har hatt veldig god hjelp til å guide oss gjennom Rocket League fra tidlig i dag. Banjo og Kerry, Terje, tusen takk. Kjempegøy at du tok turen. Kristoffer og Gympisk, han fortsetter å være her, tror jeg. Han går inn i Valorant og... Ja, så nå har vi fått inn nye kommentatorer. Det blanding av Lier... trenere og noen spillere fra Driv som skal være med og kommentere. Så da det Valorant neste.
Da sitter jeg her med Edvard. Han kommer fra Nordsjælland Idrettsforening. Tatt turen hit til Lier for å spille Valorant. Valorant, det har vi aldri hatt cup I før. Kan du fortelle litt om spillet? Det handler om å... Det I hvert fall en angreps- og forsvarsside, som I de fleste spill. Og angreperne skal plante en bombe, og forsvarerne skal stoppe det. Kort sagt. Så bra. Har dere trent på Valorant lenge I Nordstrand? Vi har trent på det ganske intenst det siste året, så vi tenker at vi klare for å ta de fleste utfordringer, men selvfølgelig, det jo en god sjanse at vi blir banket. Vi har ikke fått noe ordentlig stor kamp som det derfor, så vi gleder oss. Så kult. Har dere liksom noen strategier vi kan fortelle publikum her, eller? Ja, jeg skal ikke si for mye, men vi har noen strategier som vi tenker vi kan bruke. Lykke til med kampen, så håper dere tar det hjem, pokalen hjem til Nordstrand denne turneringen her. Yes, tusen takk. Dammannen, kan du intervjue deg, eller? Du kan intervjue han. Han bedre, altså. Stein? Nei. Ja, han deilig. Ok, så sitter vi også her med en ligerspiller da. Ja. Saim, stemmer ikke det? Ja. Hva nikket ditt for noe I game? Same grad. Ja, så bra. Har du spilt Valorant lenge? Nei, ikke lenge. Ikke veldig lenge. Hvor lenge da? Noen par måneder. Et par måneder, ja. Ikke siden det kom ut? Kanskje. Ja, bygger seg selv litt ned. Det kan jo være en god strategi det. Har dere noen taktikker nå for å ta Nordstrand? Spray and pray. Spray and pray. Ja, jeg ser de på vei inn I lobby her, og det blir litt spennende for oss som skal arrangere også. Vi har aldri holdt på med Valorant streaming før, så det blir bra. Lykke til, Asim. Tusen takk. Liten test. Fungerer greit her? Fungerer det noe sted? Hallo? Litt nærmere, tror jeg. Hallo? Skal vi se. Den litt lav. Hallo? Ja, den kjempe. Hallo? Der, ja. Da vi I gang. Alright, da har vi fått satt gang her. Da skal vi nå over til Valorant. Valorant jo et litt nyere first-person shooterspill. Så har jeg fått med meg to eksperter på siden her som kan hjelpe meg litt inn. Så kan vi starte med deg. Kan du ikke introdusere deg selv? Jo, jeg heter Aron. Aron, og du spiller for? Drivesport. Ja, så du skal spille etterpå også. Jeg skal spille etterpå. Jeg heter Jakob, og jeg spiller også for drivesport. Ja, det med kanon. Så da det jo inn mot første kampen her I dag. Valorant, kan dere ikke fortelle litt om hvordan Valorant spilles liksom, med poeng og sånn, for de som sitter der ute? Ja, det et spill da, hvor du har en bombe som du da skal plante på enten punkt A eller B, og så det et map hvor du har punkt C.
Og så er det da først man da til 13 poeng, og så kan man da enten få poeng ved å plante bomben, at den bomben sprenger, ved å drepe alle på motstandlaget, eller da hvis defenderne tar og stopper bomben fra å bli plantet. Ok. Vil du liksom CSGO da. Mm, ok. Er det, vil du si at det er bedre å være på defense, eller offense? Ja, jeg vil si det. Det er kanskje lettere å defende. Ah, ja. Nå ser jeg at vi begynner å lade inn i gamet her også. Da ser jeg at mappet er da Icebox. Vil du ha sagt at det er stor forskjell på mapsa, eller? Ja, det er på de forskjellige mapsa. Så er det ganske stor forskjell. Den er litt lav, men skal vi se, har du noen favorittmappa? Det er Bind. Det er Bind? Det er Bind. Har du noen tanker om hvorfor du tror de ville valgt Icebox? Er det... Ja, nei, jeg er ikke helt sikker. Det er jo det er et bra map, det er et veldig stort map. Alright, da skal vi også se. Nå skal jo faktisk også sies at det er jo da faktisk... første kamp her nå er da Nordstrand mot Lier IL Fort Kids. Vi ser jo da at hvert lag har da fem spillere, eller fem karakterer. Jeg vet ikke om vi kan få den over på skjermen her også, som dere ser her nå på skjermen. Hver karakter har jo litt forskjellige abilities, og de deles vel inn i tre kategorier, stemmer det? Ja. Er det slik at du velger, må velge en kategori av hver, eller kan du ha alle i samme kategori? Du kan ha alle i samme kategori, men det er selvfølgelig. Det er fire kategorier, tror jeg, hvis jeg husker riktig. Det er da du har Sentinels, og så har du Initiators, og så har du Duelist, og så Controllers. Ok. Og hva ville du sagt for eksempel Sentinels er da? Det er mer, litt mer slow playing, hvor du da har utility som du kan bruke litt sånn i forskjellige situasjoner. Og da, for eksempel da en av de mest spilte Sentinels er da Sage, og hun er da en healer. Ja, ok. Så kan hun heale også? Ja. Og så da Initiator? Er det vel de, om jeg forstår det riktig, er vel de som må gå inn først i fighten? Nei, det er Duelist, egentlig. Det er Duelist, ja. Ja, ja, ah, ok. Ja, dere får jo vise oss litt underveis her også, i det vi går inn. Da lader vi inn på Icebox igjen. Da kan vi se om vi kommer i en sånn picking phase her nå. Hvordan fungerer det? Kan alle velge samtidig, eller hvordan? Alle som kan da velge samtidig, og så tar man da de timeren da øverst, og når den tikker ut, så må alle som har valgt. Ja, ok. Så da ser jeg her, vi har de grønne her på venstre. Det er da Lier IL The Fort Kids. Og på høyre siden på da Attackers, så har vi da Nordstrand. Kan vi ikke starte litt med disse karakterene her også hurtig? Vi kan jo starte øverst til venstre her. Da har vi den som er han lilla på Will War W. Ja, det er jo Omen. Han Omen? Han er jo sånn smoke som blokker av områder da, sånn at motstanderen ikke kan se de områdene da. Ja, ok. Så litt sånn for å komme seg inn på punkt og lignende. Ja, og så har den jo en flash som gjør at motstanderen ikke kan se et par sekunder. Ja, ok. Og så kan han teleporte da. Ulten hans er at han kan teleporte hvor som helst på mappet. Oi, ok. Det er ganske bra ult da. Og da kan vi jo se, da er vi i gang her. For dere som ser på også, så er det jo, har vi da minimappet øverst til venstre her. Da ser vi jo ja, mappet, så å si. Og så har vi jo da, er det de røde nå som angriper først? Ja. Og de skal, om jeg forstår det, om dere ser på det minimappet øverst, så er det en bokstav A, og så er det en bokstav B. Det er vel de to plansitesa. Og da skal vi se, da ser vi jo, da håper jeg det ikke screenshare. Da er vi inne på første attack her. Da ser vi får opp her. Ja, Danmannen er tidlig ute. Vi snur oss for et viktighet tilbake her. For to stykker. Det går aggressivt inn her. Danmann med to stykker tilbake. Da er det tre mot to igjen her. Luka inne. Oi, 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 oi. Ja, der gikk det unna. Ja, det var helt sykt spilt. Og der ser vi nå at det defuser bomba. Vi ser om vi får den her, ja. Og da er det faktisk sånn at Lier tar første poeng. Og da får du vel litt bedre økonomi, gjør du ikke det også nå? Jo, de gjør det. Nå kjøper jo de som vant mest sannsynlig da. Vi kjøper Spectres.
til Vandals da. Da har de jo de fordel. De har mye bedre våpen. Mens da de på defense, vil de kjøpe noe eller venter de inne? De ville jo mest sannsynlig spart sånn at de kan kjøpe neste runde. Ja, ok. Da ser vi her nå, og da er vi vel nå på de grønne. Det var de som vant. Det er jo da Lier. Her ser vi da at det er en begg her nå, som der går opp, og da er runden i gang igjen. Lillor holder her på hjørnet. Ser du projectilen kommer inn? Det er vel en av de abilities der kommer inn. Der ser du de kommer inn løpende. Beggen er satt opp. Prøver å jobbe seg inn. Du spiller godt samlet. Det er 2-1. Se Johan inn. Der er det 2 igjen. Vi ser om vi kommer til neste her. Semi trekker seg litt tilbake. Der ser vi også Johan plante bomba. Skår nå. Nå ser vi da at den tikker. Hvor lenge tar det sånn cirka for den bomben til å eksplodere? 45 sekunder er det vel. 45 sekunder. Sånn. Da hører du at jo hurtigere det starter å pipe, jo nærmere er det. Så skal vi starte å diffuse. Og litt line of sight der nå. Prøv å trykke litt mens du pusher inn. Rev får et viktig tilbake til det er 2-2. Da er det 1 igjen. De grønne må faktisk gå inn her, ellers så vil bomba sprenge. Eller velger kanskje å trekke tilbake. Baitrett defuse der, og der kommer den inn i hjørnet! Vi ser om vi klarer å holde, og der vil jeg faktisk trekke seg tilbake. Rekker den ut her nå. Der ser vi at da er vi inne i 1-1. Hvorfor tror du han trakk seg tilbake der på siste? Ja, han hadde jo ikke tid til å defuse bomben da. Så hadde vi vel om å få spart på båten da, kanskje litt sånn? Ja. Se om vi klarer å komme oss opp her, det gjør vi. Se. Også sånn med disse to lagene her nå, hva vil du ha sagt er best? Er det på defense eller attack her? Do not relent. Eller er det ganske likt? Dette mappet her er vel litt mer defender-sided, vil jeg ha sagt. Det er lettere å vinne på fans. Luka får en viktig en her nå i starten, mot Danmannen. Ja, ser det som at de splitter seg litt opp her. Gå litt over hele. Spiller litt mer rolig nå. Ja. Så kommer rundt hjørnet, han står faktisk bak en. Holder her ute, Johan får helt viktig tilbake. Luka er... Holder her oppe nå. Ser vi da, 1 minutt igjen. Begge lagene tar det ganske rolig. Ser vi at bomba er plantet. Luka legger inn bomba nå. Kan da se over at da må de andre pushe inn. Du ser de pusher inn fra to hjørner her mens bomba er plantet, mens de andre holder seg rundt. Åh, han får flanke inn. Det er 2 stykker, 1-1 nede nå. Se, semi. Her inne må pushe inn nå snart. 3-1 er vrient. Ja, det er det. Det kan jo gå. Får den 1! Får den 2 stykker! Da er det kun Luka igjen. Oi, oi, oi! Det er ut! Der gikk det faktisk 3-1 inn mot slutten her. Ja, det gikk faktisk. Rekker den å få ned bomba også? Gjør akkurat det! Det er et kjempe, kjempespill. Semigral drar den inn der. Ja. Kan vi jo holde. Da kan vi ta litt på siden her. Du ser dem her splitter opp ganske greit. 2-A og 3-B. Jeg vet ikke om jeg kanskje skal snakke så mye om den mens de hører på. Men de er vel kanskje nok inn i gamet. Kan vi også da se hvilke våpen og lignende de har. Få med her Semigral som hadde en kjemperunde nå i sted. Og den karakteren han spiller nå, hvilke abilities er det han har? Fade, det er jo en av de nyere karakterene da. Han kan jo med e-abilityen sin, så kan han jo kaste et sånt øye. Som gjør at han kan, hvis den treffer noen, da, hvis det øyet ser noen, så vet Fade liksom hvor de er da. Ok, og det ser vi jo der nede, der det står E. Ja, han kan se dem liksom gjennom veggene for et par siden, for en liten stund da. Oi. Og det er ulten. Da kan jo ikke